Nå skal jeg få vaksine. Koronavaksine. Jeg er jo vaksineskeptiker, som dere vet. Men jeg er mer skeptisk til å få korona. Så da vil jeg heller ha vaksine med eventuelle bivirkninger enn korona med eventuelle bivirkninger. Så nå skal jeg stikkes. Kommer du? Der er en ny. Det var det gjort. No way back. Nå er jeg ikke fullt så redd for korona lenger.